I need a gangster to love me better than all the others do, to always forgive me, ride or die with me. That's just what gangsters do. I'm fucked up, I'm black and blue, I'm built for all the abuse. I got secrets and nobody, nobody, nobody knows. Hvor befinner vi oss nå? Nå er vi på Levangers høyeste topp, Borskallen. Den er vel knappe 400 meter da. Det er ikke all verden. Det er ikke sånn vi er vant til. Det er ikke sånn vi er vant til. Det er det. Det er ikke med rosa. Bra nok høyde for min del, da, for å si sånn. Ja, det fikk... Fikk pusta pesa litt. Ja. Ja, da... Som vi kanskje ser, så har vi på å prøve å skjemme seg for noen drager borti her. Synes jeg, da. Det ser jeg at de ikke har gjort det før, da. Litt sånn, litt startvanska. Ja, vi skal være så snitt å si det. Så. Ja, det var fint gjort her. Min første fjelltur i Trøndelag. Så, og det her er vel ikke høyeste? Det her er høyeste i Lovangen. Komplett. Så hit blir det nok et par turer med klassen. Spørsmålet blir en tur i vinter også. Det blir fort, det. Med rando-ski. Med rando. Da... Absolutt. Kanskje vi filmer det også, så... Takk for nå. I'm good on that pussy shit. I don't want what I can get. I want someone with secrets and nobody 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 knows. Fornøyd med tett? Så er det kanskje klokken nå. Ja, da tok vi turen innom, hva heter det? Skalstugu. Skalstugu. Med parkeringsplassen der, med... Hva fjellet heter? Borskallen. Borskallen. Dårlig på ord, så bare hold ut. Skal vi se hvordan det ser ut? Ai, ai, ai. Hva er dommen? Dommen er meget, meget bra. Kjører litt smakstest her i og på direkten. Thomas skulle ha seg to vafler, selvfølgelig. Så status nå mitt et, spiste en. Det gikk varmt. Som vanlig, så... Det pleier å skje da, en gang iblant, at... Blir litt revet med, og... Man lærer jo til slutt da, forhåpentligvis. Men vi tar den med hjem, så spiser vi den hjemme.